I oppgave 4 så har vi et litt mer sammensatt uttrykk, men ikke noe verre enn at vi skal kunne bruke hovedformelen for integrasjon, ikke sant? Altså den tilsvarende formelen som vi hadde for derivasjon, bare andre veien. Så oppgave 4 så har vi f av x, eller x i femte, minus 2x i annet pluss x, ok. Så hvis vi skal finne den antideriverte, så tar vi ledd for ledd. Vi tar x i femte, legg til 1. Så det blir x i sjette, legg til 1 i eksponenten, og så dele på 1 over 6. Sånn. Minus, så har vi konstanten 2. Så har vi x, legg til 1, og dele på det samme. Pluss. X, legg til 1, her står det jo egentlig 1 til, så det blir 2, og så deler på 2. Sånn. Så her har vi den antideriverte, og vi brukte hovedformelen på alle tre ledder. Når vi da skal regne ut arealet under grafen mellom 0 og 1, så finner vi 0, 1, f av x, d av x, er da lik store f av 1 minus store f av 0. Sett da inn. Og da det ganske greit å bruke klammetegn, for vi skal jo da sette inn for alle disse her. Det blir 1 sjettedel, 1 i sjette, minus 2 tredjedel, 1 i tredje, pluss 1 halv, 1 i annen. Sånn. Minus, så dette var f av 1, så det f av 0. Men det da 0, 0, 0. Så det 0 minus 0 pluss 0. Alt til 0 der. Ikke sant? Den med 0, den med 0 og den med 0. Hva får vi? Her får vi 1 sjettedel minus 2 tredjedel pluss 1 halv. 6 er fellesnevner, så vi får 1 sjettedel minus 4 sjettedel ganger med 2 opp og nede her pluss 3 sjettedel. 1 minus 4 pluss 3, det 0. Så arealet her 0. Hvordan kan det ha seg? Jo, det betyr at arealet like mye under grafen som over grafen. For eksempel, la oss nå si, nå vet ikke hvordan den her ser ut. Men hvis vi har mellom 0 og 1 her, så kan den for eksempel se sånn som dette ut. Sånn. Da det arealet der like stort som arealet der, og da blir integralet 0.